Hei så folkens, i dag skal jeg snakke om foto. Nå er våren kommet for fullt, og sommeren er snart her. Sommerferie, du skal på reiser, kanskje du skal dra til Gran Canaria eller Afrika, eller om du skal være hjemme i sommer, så kommer du til å ta mange bilder, du kommer til å oppleve mye morsomt som du ønsker å ta bilder av, og ha ferieminner, sette det inn i album og se på det om et par år, og bare, åh, jeg hadde det så kult denne sommeren. Men kan du ikke ta bilder med en sånn en iPhone, blir ikke bildene bra. Bilder du tar med en iPhone, det er fy. Så derfor er det viktig å bruke et ordentlig kamera. Speilreflex får du tatt utrolig bra bilder med. Jeg skal lære deg hvordan du tar bilder manuelt med speilrefleksen i dag. Hvordan du lærer det. Egentlig veldig enkelt, men det er litt kronglete, så derfor skal jeg lære dere det gjennom video, i stedet for bare å vise dere i et innlegg hvor jeg skriver, og dere sitter der bare, ha. Fordi jeg har jobbet som blogger såpass lenge nå, at jeg kan en del om kamera. Jeg er ikke noen fotograf, men jeg kan mye om foto, og jeg tar jo flere hundre bilder hver eneste dag, så litt lærer man jo. Men jeg husker selv, når jeg begynte å blogge, kunne ingenting om kameraer. Begynte med et veldig dårlig kamera. Først fikk jeg speilreflex, men jeg lærte meg aldri manuelle innstillinger før jeg fikk dette, og det er et par år siden nå. Og når jeg lærte meg manuelle innstillinger, så a whole new world. Rett og slett fordi at man kan stille inn lyset, man kan stille inn dybdeskarpheten, altså hvor mye som er i fokus, kan du ta outfit-bilder hvor bakgrunnen er uklar, jeg skal lære dere nå hvordan dere gjør det. Rett og slett, du får tatt så sinnssykt mye bedre bilder med et speilreflekskamera. Et speilreflekskamera koster alt fra par 3000 oppover. Du trenger ikke å ha et kjempedyrt, dritfancy kamera. Det viktigste er at du har et kamera som er speilrefleks, og det går an å stilles inn manuelt. Det er det viktigste. Så, veldig kort om mitt kamera. Mitt kamera er Canon EOS 650D. Akkurat nå har jeg på en linse som er 50mm 1,4. Det er en ekstra linse som jeg har kjøpt i tillegg, men den linsen som følger med til kamera er denne, som er 18-55 linse. Det er en ganske allsidig linse som funker til egentlig alt mulig og gir ganske gode bilder. Men jeg liker å bruke 50mm linsen, den gir en del mer effekt. I hvert fall når det kommer til den bokeh-effekten. Så derfor skal jeg bruke den linsen i dag, for det er litt lettere for dere å se hvorfor man skal stille inn når jeg bruker den. Da kan vi egentlig bare begynne. Det første jeg gjør da, er å sette kamera på manuell. Altså M. Ser vi også her. Det står M her. Nå har vi et display her, hvor det er lukkerhastighet, blender, ISO. Så har vi også en linje her med forskjellige tall. Den linjen er lysmåler, så den viser om bildet er for lyst eller for mørkt. Når det er på denne veien, eller på den siden, så er bildet for lyst eksponert. Når det er på denne siden, så er det for mørkt. Ifølge det kameraet liker. Nå kommer det veldig an på hva du selv liker, så du må alltid gå ut ifra hva dine preferanser er. Sånn som nå. Er den pilen der? Det er den pilen som viser at nå er lyset litt for lyst. Så da må vi fikse det, men det første vi skal gjøre er å stille inn blenderen. Nå står blenderen på f1,4. Det er det laveste tallet som går an på dette objektivet. På dette objektivet er 3,5 det laveste tallet som du får. Så. Hva betyr egentlig blender? En blender er hvor mye som egentlig er i fokus. Så hvis du skal ta bilde av, for eksempel hvis jeg skal ta bilde av den blomsterbuketten der nå, og jeg vil at den rosen her skal være i fokus, men det andre skal være litt blurry, så må jeg ha en lav dybdeskarphet. Skal jeg derimot ta et bilde hvor hele buketten er like i fokus, så må dybdeskarpheten være mye høyere. Så hvis du skal for eksempel ta et landskapsbilde, hvor du skal ta hele greia, så kan det være smart å ha litt høyere dybdeskarphet. Derimot, hvis du skal ta
portrettbilde, hvis du skal ta et headshot av noen, så kan det være smart å ha dybdeskarpheten lavere, for da blir bakgrunnen mer blurry. Når jeg tar antrekksbilder, så har jeg alltid blenderen på 1,4. For det er det laveste, så da blir bakgrunnen mest mulig blurry. Ja, nå skal jeg prøve å ta to bilder. Et der blenderen er veldig lav, og et der blenderen er veldig høy. Så kan dere se forskjell på hvor mye som faktisk er i fokus i bildet. Nå er blendertallet på 1,4. Skal vi sette det opp til 5,6. Da må jeg også sette ISO litt opp, sånn. Nå ser dere her da, her er den i fokus, og det andre er litt blurry. Mens her er hele blomsterbuketten i fokus. Neste vi skal gjøre da, er å stille inn lyset. Det gjør du på to måter. Det er å stille inn lukkerhastigheten og ISO-en. Lukkerhastigheten er hvor lang tid selve kameraet bruker på å ta bildet, og hvor mye lys det da slipper inn på den tiden det tar bildet. ISO-en er hvor mye lys som slippes inn, men jo høyere du har ISO-en, desto mer støy blir det på bildet. Derfor er det viktig å ikke ha ISO-en alt for høy, men så lenge du holder deg under 800, så pleier det ikke å være noe problem. Hvis du skal ta bilder håndholdt, altså holde det sånn, i stedet for at det står på et stativ, så er det smart å bruke ISO-en til å få lysere bilder enn å bruke lukkerhastigheten. Lukkerhastigheten gjør at bildene fort blir veldig blurry hvis du tar de håndholdt. Bruker du derimot et stativ til å sette kamera på, eller du setter det rett og slett sånn, eller ja, ned på et bord eller noe for å ta bildet, så er det mye lettere å få skarpe bilder. Så det er forskjellen på de to lysinnstillingene. Når jeg tar bilder, så har jeg alltid kamera på et stativ, rett og slett fordi at jeg tar bildene selv. Så da er jeg ikke så avhengig av å ha en rask lukkerhastighet. Derfor setter jeg alltid ISO-en på som regel 100, med mindre det er veldig mørkt i rommet jeg tar bildet. Så bruker jeg heller lukkerhastigheten til å få lysere bildet. Nå skal jeg vise dere hvordan da lukkerhastigheten blir. Nå setter jeg lukkerhastigheten 4000. Bildet ble helt mørkt. Setter jeg bildet på, eller lukkerhastigheten på 15, ble det veldig lyst plutselig. Skal vi se, her er lysmåleren. Nå er det litt for lyst over det. Da må vi sette den litt mørkere. 30 kanskje. Ja, fortsatt litt for lyst. Det var litt mørkt. Kan også bruke det hjulet her til å endre lukkerhastigheten. Her er også en knapp som er ISO-knapp, for å endre ISO-en. Det er litt lettere når du står ute og skal ta bilder, og gjøre sånn, enn å... For det er litt stuk. Så, når jeg skal nå ta bildet, så bruker jeg bare... Trykker jeg lett på knappen for å ta bildet, trykker jeg lett på den for å se om lyset er ok. Ok, nå er lyset ok. Ta bildet. Ble litt lys, synes jeg. Ta litt mørkere. Og der har vi et bra bilde. Så, da har vi stilt inn lukkerhastigheten. Men, la oss si nå, siden jeg tar bildet freehand og ikke på et stativ, så synes jeg det er greit å ha litt lavere lukkerhastighet. Og heller sette ISO-en på kanskje... 200 eller 400. Setter jeg på 400. Så bruker ikke kamera like lang tid på å ta bildet. Når jeg har... og da blir det meg veldig greit. Når jeg skal ta bilder av meg selv. Jeg er ute, skal ta bilder av meg selv, så bruker jeg alltid en fjernkontroll for å ta bildet. Det er veldig greit hvis du også skal ta bilder med en venninne, i stedet for å stå selfie, så er det bedre å sette fra seg kamera. Bruker jeg den her. Det er en Anderson. Du kan se om jeg finner en link til hvor du kan kjøpe den. Legge den i beskrivelsen på både YouTube og på bloggen. Men det er bedre å bruke en sånn her, for da slipper du den der lange armen. Dere ser hvor lite lekkert det er. Nå blir det jo veldig merkelig. Men
Så det jeg gjør for å stille inn sånn at jeg kan ta bilder med den, er at jeg er inne på her, trykker jeg på den, driverinnstilling, bort til selvutløser, fjernkontroll, ok. Da må jeg bare passe på at jeg trykker på knappen sånn at den får peilet seg inn mot kamera. Trykker jeg på knappen. På kamera tar bildet. Håper dere på en måte lærte litt om hvordan man stiller inn manuelt på kamera. Det er selvfølgelig litt forskjellig på hvordan man stiller inn selve innstillingene fra kamera til kamera, men når det kommer til ISO, lukkerhastighet og blender, så er det på en måte samme greia uansett hva. De gjør de samme tingene, men det kan være at innstillingene er forskjellige på forskjellige kameraer. Håper dere lærte godt hvordan dere tar bilder. Håper dere forstod hva jeg sa. Alt er jo ikke helt på fotospråk, siden jeg ikke er en fotograf. Men det er kanskje like greit, for jeg har sett så mange fotovideoer der folk forklarer, og så snakker de på fotospråk, og jeg sitter der bare. Girl, what the fuck? Så, da håper jeg du fikk litt tips til hvordan du kan ta bra bilder til fotoalbumet, eller til bloggen din, eller til Instagram, eller hva enn du måtte ta bilder til. Håper du likte videoen. Husk å legge inn en tommel opp dersom du likte videoen, og abonner, så ses neste onsdag. Ha det bra, og lykke til med fotograferingen!